Hei og velkommen til prosjektet Sosiale medier. Vi skal i løpet av en uke finne ut hvor viktig sosiale medier har blitt for våres liv. Sosiale medier har blitt en så stor del av hverdagen vår at jeg rett og slett er spent på å se hva jeg fyller tomrommet med. Fordi hvis du kjeder deg nå, så pleier som regel folk å sette seg enten på Mac-en for å se en serie, eller PC-en, eller gå på mobilen og sjekke Snapchat og Facebook og Instagram, alle appene der. Så jeg er veldig spent på hva kan disse tomrommene fylles med. Det er mye vi kan gjøre, men det er mye vi ikke gjør på grunn av sosiale medier har blitt en så stor del av hverdagen vår i 2016. Er du klar for å bli tatt fra deg tingene dine? Nei. Thank you. Skal du ha en siste farvel? Kyss eller en klem eller? Ja? Jeg angrer allerede. Jeg har vært rett der. Ja. Ok. Da er du klar. Ja, jeg har fått mye tok i bok. Så jeg satser på at jeg er klar. Ok. Jeg griner. Day one. Hvordan er det å ikke ha telefon? Jeg sliter så bare det. Jeg kjeder meg ikke. En time er som 10 timer. Dag 1, og jeg griner allerede. Vet du hva? Dette kommer aldri til å gå. Nå fikk du en melding, og det var veldig stor på videoen. Nå sitter jeg på mobilen uten meg. Jeg kan ikke sitte på noen mobil, fordi dette er veka mi. Så dette kommer til å suge. Det skjer ganske mye på Snapchat og Facebook og sånn da. Fuck you da. Vet du hva? De hater meg. Nei, I don't wanna have that phone. Jeg vet at du vil ha den. Nå sitter jeg her. Elias er på Facebook, og jeg vil at han skal gå inn på profilen min. Det gjør jeg ikke. For å se hvor mye likes jeg fikk på statusen i går. Det gjør jeg ikke, for det er juks. Jeg griner, ikke så? Jeg vet ikke om dere ser det, men jeg griner igjen. Jeg griner hver gang jeg snakker på sosiale medier. Og jeg er på Facebook, men jeg kan ikke du. Nei, nå var jeg slem. Jeg vil på Facebook, jeg vil på Snapchat, jeg vil overalt, men jeg kommer ikke inn på. Ikke gråt. Ligger her og kjeder meg. Jeg aner ikke hva jeg skal gjøre. Nå står jeg i Black Box, klar for å gjøre noe i livet. Frem til nå i dag så har jeg bare sovet, og nå skal jeg og Emeline og Silje danse kjebbe. Det var slitsomt, men det var kjekt. Og det er viktig for meg, ikke sant? Ja. Hei, mamma. Takk. Det var så fint. Ikke for å gry deg, altså, men det her. Det er fortsatt 6 dager igjen. Men føler du en tomhet inni deg? Ja. Jeg føler det er masse jeg ikke har fått sitt. Jeg føler det er masse jeg har gått glipp av. Jeg prøver å fylle tida med andre ting, da, sånn som å lese bok. Men jeg hater å lese, så det funker ikke særlig bra det heller. Og så tidligere i dag så sovnet jeg bare i en time, så måtte jeg stille klokka mi. I løpet av dagen så tenker jeg ikke så utrolig masse på vasking og rydding, men jeg merker at nå så er det jo ikke så mye andre at jeg kan gjøre, så jeg vasker og rydder og trener litt mer enn før, og gjør alt jeg ikke pleier å gjøre da, fordi jeg rett og slett ligger og ser på serie i stedet for å gjøre det jeg skal gjøre. Så jeg får jo tid til å gjøre mer sånn praktiske ting der, men det er jo bare mandag. 6 dager igjen. Dag 2. Og jeg ender allerede noe sykt. Det har jeg valgt å gjøre dette prosjektet. Og våken siden klokka 6. Da vakner jeg, klarte ikke å sove. Jeg hadde bare lyst til å gå på Facebook eller på telefonen. Og jeg tenker meg på alt jeg hadde gått glipp av og på alt sånt. Dritt. Du vet, Nelly, at selvsagt denne veka så sliter jeg med et eller annet sykdomsgreier så jeg ikke kan google på Google. At du blør fra tannkjøttet, det er ingen farlig ting. Nei, men jeg får jo blemmer inn i munnen min. Ja, jeg også får det. Det er veldig normalt å få blemmer inn i munnen. Ja, men jeg googler sånne ting, jeg. Ja, men det trenger du ikke gjøre. For hvis du googler det, så har du enten kreft, eller så skal du dø om 2 dager, så... Ja, det er kanskje en smart ting, det var smart. Ja. Dagens samfunn og Google, folkens.
Her er posthullet min. Og hvis det er mobildekselen, ja, men hvis det er mobildekselen, så griner jeg, fordi det er denne veken å leve uten Mac og mobil. Dekselet mitt, men jeg har ikke telefon. Yay. Ja, nå har jeg gått 44 timer uten sosiale medier. Synes dere ikke er flink? Superflink! Hadde dere klart det? Du ser jo at vi sitter på telefonen nå, liksom. Hva er det i morgen tidlig, liksom? Er det sånn at det er minus 10, liksom? Får du det? Nei. Ja, ja. Se, jeg kan vise deg flest, da. Jeg gikk jo liksom ikke t-skjorte, men jeg gikk bare skjorte ut i dag. Hvis du... Hvor lenge jeg holdt du på med? Sånn. Vent da. Nå har jeg gjort det. Ja! Hvis du spammer litt. Så ble det så kaldt enn jeg gav. 4 er i morgen tidlig. Ja, ok. 4 er det overlevet. Sånn, ja. Ikke så kaldt. Nå ligger den, nå har jeg flyttet den. Ja, så er det bare å strikke på. Det er så dårlig form. Write a comment below if you want me to speak another language. Hva er det du snakker om nå egentlig, Julie? Direkte sending. Direkte sending? Ja. Hva er direkte sending da? Nei, fordi det har tydeligvis blitt en trend her på Danvik å ha direkte sendingen på Facebook. Ja, men det har ikke jeg fått med meg. Nei, men jeg spurte jo deg i stad om du hadde fått det med deg. Nei. Og det var faktisk ikke slemt med, for jeg glemmer jo faktisk at du ikke har nett, fordi du er jo faktisk avhengig av mobil og nett og alt sånt. Den største sosiale medier-hora jeg kjenner er faktisk Julie. Hun er på sosiale medier hele tiden. Og hun sender meg masse, ja, sosiale medier-hora. Kaller du meg hore? Nei, bare, jeg er sosiale medier-hora, jeg også. Ja, men det er viktig å skrive på Snapchat at Ola feilet med å skrive Nordtug. Nå er jeg på et arrangement her, ikke sant? Ser dere for Gud. Ja, men jeg skulle ønske jeg hadde hatt mobilen min, ikke et vloggingkamera. Det var det jeg skulle ønske. Jeg sånn er livet. Jeg får ikke dokumentert at jeg er her. Jo, du får jo det med det kameraet. Liksom, ja, men ikke før om noen dager. Og nå har vi party her. Musikk, det har jeg savnet disse dagene. Nå begynner det! Woo! Norge! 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 Heia! Woo! I dag føler jeg at det er lørdag. Og det er egentlig ganske drit, fordi det er onsdag. Og siden jeg føler det er lørdag, så føler jeg at i morgen er dagen jeg får mobilen tilbake. Men det er det jo ikke. Ja. Nå har jeg faktisk for første gang denne veken satt meg ned for å se på TV. Yay! TV-kos, litt ja. God gammeldags TV-kos. Ja, fordi TV pleier man som regel å se på nettet for tiden. Og nå skal jeg faktisk se det på... Det er ikke akkurat en TV, det er en prosjektor, men jeg skal faktisk se TV på TV-en, og ikke på nett-TV, sånn som jeg pleier å gjøre. Og så har jeg savnet veldig mye Hotel Cæsar denne veken. Jeg synes du har vært skikkelig flink, Ole. Imponert. Tusen takk. Nå spiller vi noe som heter, hva er det? Gul bolle? Gul bolle. Her sitter vi og spiller gul bolle, så kommer Julian ødelegge alt. Spør om jeg har sett noe på YouTube. Jeg har jo ikke noe tilgang på noen nett. Men hvorfor ikke? Nei, fordi jeg lager dokumentar. Det er faktisk litt deilig å slippe sosiale medier, men jeg merker det utrolig godt i dag. Hvorfor tror jeg ikke noen klager jeg snakker om dette, men jeg vet ikke hvorfor, men jeg merket det spesielt godt i dag når jeg var nede på den skisprinten nede i Drammen, for det er sånn typisk ting jeg legger ut på sosiale medier som 5000 snapper om, men jeg la ingen snapper ut om det i dag, fordi jeg hadde jo ikke mobil. I tillegg til at jeg, Julia snakket mest om sosiale medier i dag, bare snakket meg som om jeg skulle visst at det skjedde, og jeg har fått masse informasjon i dag som jeg kunne funnet ut av selv via sosiale medier, så jeg føler på en måte, jeg begynner å merke at jeg føler meg litt lost. Day 4. I natt så drømte jeg om sosiale medier igjen. Jeg drømte om ting jeg kan ha gått glipp av, og ting som kanskje har skjedd som jeg ikke har fått med meg. Jeg får jo sjekke mailen i skolesammenhenger, og der fant jeg ut at jeg plutselig har fått en sånn jobbting på OL-ting i Lillehammer gjennom skolen. Og der må jeg være her på mandag. For jeg har lov å sjekke mailen i sånn skolesammenhenger, og Tonje sa at jeg kanskje kunne forvente å få den mailen. Så det kan være at jeg må avslutte dette
dokumentarprosjektet tidligere enn forventet, fordi jeg rett og slett må reise søndagskveld. Og jeg trenger kanskje mobil og sånne ting til å fikse noen ting og sånne ting. Så jeg vet ikke hva som skjer nå. Du har det Cæsar next. Gleder du deg? Jeg gleder meg. Jeg tror det blir litt spennende. Ja, men det er good. Ja, det er bra. Vi gleder oss. Nå må vi gå. Gud. Jeg er utrolig stresset fordi jeg stresser med dette OL-greiene. Og jeg har ingen måte å kommunisere på, og det er veldig vanskelig. Ja, jeg har fått den jobben i Lillehammer, så jeg må mest sannsynligvis avlyse dokumentaren min i morgen kveld. Og redigere den, og få alt ferdig til søndag. Og så må jeg reise til Lillehammer og jobbe. Så det er veldig trist at jeg må avslutte så tidlig, men jeg tror det kommer til å gå bra. Og det kommer til å bli en kjekk dag i Oslo. Nå skal jeg bare chille helt out og bare ha en kjekk dag og tenke at dette kommer til å bli kjempekjekt, og jeg tror at det kommer til å bli kjempekjekt. Samtidig som det er trist at jeg må avslutte allerede i morgen da. Nå har vi akkurat vært statister på Hotel Cæsar. Har du hatt det kjekt? Jeg har ikke mobil, så jeg må bare ta bilder med. På tog så er det jo vanlig at folk sitter på mobilen og hører på litt musikk, og det gjør alle her. Ser du om jeg filmer skjermen? Jeg vet ikke. Og her sitter jeg uten mobil og uten musikk. Men konklusjonen på denne dokumentaren kommer ut til å være at det går rett og slett ikke an i dagens samfunn å leve uten tilgang på telefon eller mobil, fordi det har blitt så viktig å ha tilgang til mobil og sosiale medier og sånne ting nå til dags, fordi du trenger de jobbsammenhenger, og du trenger de sånn viktige sammenhenger, sånn som dette. Du kommuniserer ikke via brev lenger nå, du kommuniserer via Facebook-meldinger og e-poster. Det er ikke i gamle tider nå. Nei, vi lever i helt nye tider. Så jeg har lært at vi kan lære oss å ikke dokumentere alt vi gjør, men at vi samtidig på en måte kan dokumentere livet vårt, så at vi bruker telefon og sosiale medier til det som er viktig da. Og ikke alltid dokumentere hver minste ting med. Det skal jeg også gjøre. Ja, sånn som når jeg var på den Disneyen her, så sendte jeg jo 60 000 snaps nesten. Det er liksom, det er nesten nok med en snap, vet du. Ja, det gjorde jeg også på, når jeg var på det der Nature Circus. Ja. For det var sånn, jeg brukte veldig mye snaps, eller sendte veldig mye snaps, så det gjorde at jeg liksom, jeg følte ikke mer skikkelig, at jeg ikke fikk mer skikkelig opplevelsen. Du følte ikke skikkelig mer fordi du tenker, dette skal jeg bare dokumentere. Jeg hadde mobilen etterpå. Det var litt om alle andre så. Ja, alle må se dette. Vi får det. Vi skal nyte det showet. Det er vi som skal nyte det showet. Og vi må lære oss å se verden gjennom våre egne øyne, ikke bare gjennom telefonen. Nei, det er sant. Det er en god konklusjon her. Vær så god. Takk. Oi, 21 nye meldinger. Og 83 varsler. 21 nye meldinger. Gratulerer med vennedagen, Ole Hannes. Hva for en vennedag da? Oi, Gud. Nå har jeg akkurat fått telefonen og Mac-en min igjen. Jeg føler faktisk ikke noe behov for å sjekke de varslene. Og jeg føler ikke noe behov for å svare folk. Jeg føler på en måte, det var litt deilig å være uten dette sosiale mediepresset egentlig. Så nå er det over, og det er nesten litt vemodig å tenke på. Jeg vet det er sykt, men det er faktisk sånn. Så ja.